Forestillingen Utsikt fra en stige eller 324 meter er basert på et forskningsprosjekt teater via Alma gjorde om tvangslidelser. Gruppen bruker teaterformen til å vise hvordan tvangslidelser fungerer. Men så er det denne balansen når det går fra å være det som mange kjenner seg igjen i og til å bli det syke. Så det er noe med å gi det et ansikt og se og vise hverdagen til de som har det så vanskelig. I en periode av Christian Landmark sitt liv gjorde tvangslidelsene det vanskelig for han å leve normalt. Da jeg holdt på der, så er det egentlig som å se den karakteren i forestillingen. At du danner deg et slags nett av forskjellige ritualer og bygger dagen din opp rundt de. Disse ritualene gjorde det etter hvert vanskeligere for han å jobbe som teater- og filmregissør. Så begynte det for alvor å gjøre det vanskelig for meg i forhold til arbeidssituasjonen. Ikke sant? Jeg jobber freelance, avhengig av å kunne jobbe mye. Jeg vil nok si med at arbeidskapasiteten ble nok redusert med 70-80% på det verste. Da. Landmark har selv sett forestillingen, og han synes den er god, og han kan lett kjenne seg igjen i karakteren. Så synes jeg de har klart å fange det der at du faktisk skaper det et slags sånn publikum i deg selv, da. At du på en måte skaper en slags konkurranse for deg selv, der du også i forestillingen hører du lyden av applaus, blant annet. Og det var kanskje der jeg føler forestillingen mest på koren, at du faktisk lager deg en sånn konkurranse i din egen OCD. Og teatergruppa har budskapet og meningen med forestillingen klar. Når vi tar opp et sånt tema, det er også å vise at det er et håp. Det er en vei ut, for det må man ha med når man jobber med så alvorlig tema.